Jeg gikk ut av krigsskolen i 2014. Og I forkant av det så hadde jeg tjenestegjort i Hans Majestets Konges Garde. Og i så tidlig som 2011 var første gang jeg var her oppe. Da ble jeg invitert med opp av tre sjøkadetter på å gå grenselinjen, altså gå hele grenselinjen fra Treriksrøysa ut til havet. Og etter krigsskolen så hadde jeg lyst til å gjøre noe annet enn å tjenestegjøre i garden. Og da hadde jeg jo dette bildet på grenselinjen. Hvor fin natur det var her oppe. Hvor fin tjeneste det var her oppe. Og det var noe jeg virkelig kunne tenke meg å gjøre det. Gjøre da. Så jeg har tjenestegjort her siden da sommeren 2014. Og vært både på grenselinja og inne på leiren på Høybuktmoen da. Jeg må stille deg et spørsmål, for det er jo helt åpenbart at du kommer ikke fra dette området. Hvor kommer du fra? Nei, jeg er oppvokst i Tisteren, rett utenfor Halden. Hvordan forklarer du folk i Halden at det går en grense i en elv, at du jobber i første linja mot Russland? Ja, flåsete sagt må jeg jo starte med å si at vi grenser til Russland, og har også en landegrense til Russland. Og starter der, men... For det er jo dette noe helt konkret. Altså det er her du faktisk har din jobb. Men sitter man i Halden, så er dette noe man bare av og til hører om på nyheter. Ja. Og man kan jo tenke seg at Norge starter i sør, men hvis man snur det, så sier at det er her i nord Norge starter. Og dette området, Arktis, alt den politikken som foregår her oppe, alt som i dag dreier seg rundt storpolitikken, Vesten, Russland, denne Schengen yttergrense. Ja, jeg finner området utrolig interessant å være i og jobbe i. Hva består en arbeidsuke? Eller hva er soldatene sin funksjon her på grensen? Eller hvordan opererer dere? Ja. Vår hovedoppgave er å oppklare og overvåke grenselinjen her i Pasvikdalen. Og det løser vi på forskjellige måter. Vi har et utvalg av tårn og hytter langs grenselinjen. Og en del av de er bemannet hver dag, hele døgnet. Så det er en måte med overvåkning. I tillegg til det så oppklarer vi langs grenselinjen, enten på fot eller ved hjelp av for eksempel snøskuter vinterstid. Og på sommerstid her i Pasvik, båt og sekshjulinger. Tenker du noen gang på det som dominerer nyhetsbildet her oppe, nemlig økende våpenkappløp, våpenavtaler som sies opp, et økende konfliktnivå. Tenker du på det i arbeidet? Jeg vil tro det er helt naturlig å tenke på det når man er soldat stasjonert på grenselinja til Russland. Men det som er viktig, det er at denne grensa, landegrensa mellom Norge og Russland, den er stabil, den er rolig, og det har den vært de siste om lag 75 årene. Så det likevel blir den økte konfliktnivået, det blir noe fjernt for deg på en måte likevel? Ja, det vil jeg ikke si. For garnisonen i Sør-Varanger, som nå er en del av Finnmark landforsvar, vi er i oppbygging. Vi blir flere og flere, vi styrkes, og vi er en avdeling i vekst. Og så har du fått en pandemi oppi dette, du og alle dine medsoldater. Hva har den betydd for hverdagen for en soldat i Pasvik? Ja, nå er Pasvik-kompaniet spredd gjennom hele Pasvikdalen på om lag 100 kilometer. Så det er klart at vi er jo litt naturlig isolert allerede her vi står. Og jeg vil tro for de fleste soldater i kompaniet så oppfattes, eller virker det veldig meningsfylt i denne tiden, at man har dette stående oppdraget, det stående skarpe oppdraget, har en tjeneste. Man har jo sin patrulje, sin tropp, som man kan omgås med i kohort. Slik at den virker nok litt annerledes når man er inne i førstegangstjenesten nå, enn hvis man hadde for eksempel vært student og suttet på sin hybel i en av våre studentbyer. Men dere har mistet noen permisjoner? Ja, det er noen permisjoner som har blitt kansellert. Hva med påske? For Pasvik-kompaniet så har dette er en av våre hovedsesonger i løpet av året, så hele kompaniet er på vakt nå gjennom påsken. Du har akkurat sett en ny episode av The High North Tour 2021.
en reportasjereise i Arktis og nordområdene. På jakt etter historier fra nord. Følg med, det kommer flere. Mitt navn Arne O. Holm, sjefredaktør i highnorthnews.com.